og vil vite ingen dager like. Det skjer alltid noe spennende og lærerikt. Her får barn og unge en unik mulighet til å utforske verden, utfordre seg selv og ha det gøy samtidig. Alt for å bli inspirert til å lære mer om realfag og teknologi. Helt I tråd med Vill Vites samfunnsoppdrag. Vi lager en elektrisk løgndetektor. Får du ledningen til å henge hvis du snur den på hodet? Hold sånn. Nei. Jo! Så transistoren der må mye lenger ned på, som den der også. Ja, men den transistoren også. Så vi tar sånn. I begynnelsen så var det vanskelig med å huske på alt som skulle på riktig rekkefølge. Så strømmen går gjennom her, forsvinner litt ut her. Og så må skjønne alle reglene som skulle til for at alt skulle virke. Så hvis noe var galt, så virker ingen av delene. Det I hvert fall greit å lære om det nå. Norge trenger et realfagsløft. Global konkurranse, miljøutfordringer og omstillinger gjør at vi må jobbe smartere og mer bærekraftig I fremtiden. Ok, da kan vi finne en plass rundt bordet alle sammen. Hele 40 000 elever og lærere besøker Vill Vite årlig for å delta på et av vitensenterets 60 ulike læringsprogram fra barnehage til videregående. Å, nå begynner det bli grønt der ute. Jeg tror hun får lov til å leke seg med vatten, og hun får lov til å forske helt som hun vil. Vi prøver å styre vårt eget samfunn så bra som mulig. Det ikke like lett som det ser ut, men I hvert fall ikke for oss. Vi skal styre et land sitt energiforbruk på 10 år. Jeg trodde den der lyset spilles til solceller, men jeg ikke sikker. Nei, faen, nå bygde jeg. Shit, det jo feil. Skal den der da? Ta fjernet, og så bygger vi et nytt. Også I helger og ferier Vill Vite læringsarena for barn I alle aldre. Vill Vite også en møteplass for akademia, næringsliv og forskning. Vill Vite en investering I fremtiden.